Velkommen til et nytt mellomrom. Vi ønsker velkommen tilbake Torkild Wahl Olsen, styreleder I Tiller. Du ser litt roligere ut enn sist du var på besøk til oss I høst, når Tiller sto midt I en næringsstrid som dere da kom dere gjennom. Men Torkild, mye har skjedd I Tiller, og du må jo kommentere. Du så rolig som det ser ut? Absolutt. Hvilepulsen, ja. Vi jo februar enda, og vi hva skal jeg si, vi greit I rute etter sesongstart I år. Så jeg veldig rolig I foreløpig, ja. Det Si litt om skjedd utant ifra vi som følger tredjevisjonen ganske tett på herresiden. Vi skal snakke litt om damesiden etter hvert. Ny trener, en del spillere som har forlatt. Litt sånn tilbake til det unge, lokale forankringen. Kan du si litt om inngangen til Tiller for sesongen? Ja, da, den ble jo litt... Det virket kanskje mer dramatisk fra utsida enn det var på innsida. Det var en relativt ryddig og grei prosess den siste perioden fram mot jul. Og vi fikk avklart det meste før vi spiste ribba. Og da var vi rolig. Og så har det jo vært noen spillere ut i januar nå. Kanskje det var sett I sammenheng med trenerskiftet da, I forhold til at alle har gått samme vei her I ettertid. Men ganske lite dramatikk, og som du sier så vi litt tilbake. Det jo egentlig litt forsterket det. Det litt, den litt unge profilen vi hadde I fjor blir jo litt forsterket i 2023. Så det jo de rutinerte som var igjen I høst her nå, som nå spiller kamper for Stjørdals Blink. Så ja da, litt andre forutsetninger, men virkelig kom godt I gang. Og en trener som ikke var ny, sånn sett. Han har jo vært i klubben i en god periode, og kjenner jo spillerstaden veldig godt, så vi veldig rolig. Ja, si litt om treneren, for du skal følge Tiller tett for å ha noe god innsikt på det. Hvem og hvordan? Ja, Magnus Eriksson blir vel 26 år nå I år, da, opprinnelig fra Steinkjær. Spiller bra, spilte vel både på Steinkjær og Byåsen andre div, før han måtte legge opp som 20-åring på grunn av noe sånn kronisk hofteproblematikk. Og gikk da trenerretningen. Og der har han vel startet vel I Strindheim på nå gutte 17, gutte 19, og så kom han til Tiller på gutte 19, U21, og var hovedtrener der fra høsten 2021. Og så kom han opp I, og han følte jo egentlig halve avstanden fra rekrut og opp til I trenerteamet til A her i august, og var absolutt sentral I prosessen og sentral rundt laget når vi hadde en god høstsesong. Så veldig trua på han som trener. Og ganske lik filosofi som det Marius har. Sikkert en del små forskjeller, men I det store og hele en ganske lik fotballfilosofi som gjør at endringene blir ikke så voldsomme. Og den stallen vi har nå, den kjenner Magnus ekstremt godt. Og 20 av dem var jo I rekrutstallen hans for ett år siden. Så det blir spennende. Hva tenker du, Stig, skjedde litt utant ifra? Tidligere som hanglet seg gjennom første del av sesongen, og så fikk de et løft mot slutten av sesongen da, med masse unge gutter, men også en del spillere som nå har forlatt, da, som en Torkild sier noen har gått til blink og spilt treningskamp mot Strindheim I kveld. Hvordan ser du tidligere per nå? For å starte med slutten av fjoråret, så ble det litt sånn som vi tippet og trodde med at Tiller hadde det I egne hender og hadde muligheten til å avgjøre det. Og tok jo den muligheten og står jo fortjent igjen som tredjevisjonslag I 2023, og det tror jeg var viktig for Tiller sin del å klare å berge plassen I fjor. Og så det helt riktig som en Torkel sier jo, at sett utant ifra så ser det jo litt rotat ut, men når han måtte si at det har vært en ryddig og stødig prosess internt I Tiller, så det jo han som sitter på fasit på det, så det må vi jo nesten bare truen på. Magnus, igjen en ung trøndersk trener som får muligheten I Norsk Tippingligaen. Det jo kjempebra for trenerutviklingen I Trøndelag.
trenerspire som sikkert har både mange egne tanker og som en Torkel er innom, har jo vært innom flere andre miljøer med gode trenere, både som spiller og også i de miljøene han har stått som trener, så en veldig spennende signering. Og så er det alltid det her spørsmålstegnet knyttet til spilllogistikk. Det synes jeg tidligere skiller ikke seg ut på noen måte der. Jeg synes det er litt det samme nesten i alle klubbene, kanskje minus Nardo, som vi vet har hentet etablert. Byåsen har mistet Øyvind Alseth, fått Brede Frøystad. Usikker på om det er pluss minus på kontoen totalt sett. Kolstad vet ikke hvor vi står hen. Og så videre og så videre. Så det er liksom det samme i tillegg, føler jeg, som det er i en del andre klubber. Store forskjellen her er jo at vi har hatt Morten Strand i studio, og han skrøyte jo voldsomt, kanskje spesielt av det midtbaneleddet til tillegg, som var det 3-0-5-era som startet den kampen mot Nardo på midten, Torkel, hvis jeg tar helt feil. Ja, fire faktisk. Fire, ikke sant? Og det er klart at det er jo utrolig spennende når du har 17-18-åringer som færre også skal spille tredje divisjon. Så spennende prosjekt, spennende trener, stor bydelsklubb, så Tiller kan bite godt ifra seg dem, men det er klart at de er nødt til å skaffe seg rutine fort. Og da ikke i form av spille godt med å la spillere spille. Riktig. Jeg kan tenke det, Torkil, det var jo kanskje litt det som skjedde i fjorøst, at det var en del unge spillere som tok litt steg og etter å ha fått muligheten til å spille kamper. Hvordan føler du? Altså, dere kjempet med ryggen litt mot veggen i store deler av fjoråret. Hva tenker dere når dere går inn i en ny sesong? Nei, altså jeg tenker jo at ting forandrer seg veldig fort på det nivået her i forhold til hvordan spillerstallen man har. Den spillestallen vi kanskje trodde vi hadde for ett år siden, den forandrer seg ganske stort i løpet av sesongen. Men den spillerstallen vi har nå vil nok være ganske mye mer stabil enn i den sesongen her. Det er klart vi har bra med spillere. Det har en avstand på 24-26 mann. Vi får se litt hvor cutoffen går den til slutt. Men det er mange som spilte mye tredjedivisjonsfotball i fjor, som hadde relativt sentrale roller. Og så er det nok, og som forhåpentligvis tar enda flere steg i år, og så er det nok en del unge gutter der som er, i fjor var rett bak dem, og som kommer til å ta steg i år. Og så er det klart at det er jo ikke noe tvil om at det vil være utfordringer i enkelte faser av spillet og i enkelte kamper i forhold til det med erfaring, men som Stig sier, det er jo den må vi, spillerne må ta nivået fort og må gro hår på brystet fort og det tror jeg mange kommer til å gjøre. Så har vi jo hentet tilbake en fra Rosenborg som spilte en god del tredje divisjon for Rosenborg 2 i fjor, Steffen Størseth, han er jo 0-5-er. Og noen andre signeringer fra en fra Sverresborg, som kanskje ikke Stig kjent, for han dro vel før du kom, Stig. Roald Berge, som er en veldig fin wingback-type. Så det er noen navn der også, som jeg tror har holdt tredje divisjonsnivå. Så jeg er roligere i år, for jeg tror nok ikke at det er flere lag som sliter med spillerlogistikk og usikkerhet. Så jeg tror nok at det skal være godt mulig å være på trygg side av den nedrykkstreken i år. Nå legger jeg jo, Kevin. Det er Kevin som hakker nå, eller? Ja, Kevin som legger jeg nå. Ok, sammen. Jeg tror det handler om e-fonten din, så skal jeg være helt ærlig. At du legger nå. Der, forsvant leggingen i hvert fall. Sett på lyden igjen nå, så. Gått en Kevin ut? Nei. Nei, jeg vet ikke. Ja, en ene her. Hører du oss, Kevin? Ja, hører dere meg nå? Ja, ja, vi hører deg, ja, men videoen din legger jeg litt, men lyden var mye bedre.
Ja, nå ble du mutet igjen når du åpner og lukker den her casen din. Der jeg på PC-lyden nå. Ja, det funker bra. Det funker bra. Det jeg skulle si, Torkild, det snakkes jo litt i Trønders fotball om noen spennende nye spillere som på vei opp i tillegg. Litt Morten Strand nevnte jo mellom midtbanespillere. Er det noen du mener vi skal se litt opp for, som kommer, ja, som kanskje ikke er så kjent for det trønderske fotballpublikummet? Ja, altså han som jeg nevnte mest er jo Lukas Kolstad, som spilte en sentral rolle i fjor, og han kommer til å ta ytterligere steg i år, men rundt han der på midtbanen så er det en som heter Alexander Kvalvik. Du har en Sondre Stuen som har spilt 2 år på gutte 19-laget til tidligere, og som er jo egentlig fra Lade, som er 0-5-er, som er bra. Han spilte hele kampen nå mot Trøndelyn på torsdagen. Elias Myhrvågnes, innoverkant fra høyre, har et veldig, veldig bra snitt over seg fra 16. marka. Spilt mye i fjor også, men tror nok at vi får så mye målpoeng fra han i år. Steffen Størseth, som vi har nevnt, aggressiv, løpsterk, bra med ball, som midtbanespiller, 0-5-er. Fredrik Myhrvold, som har vært glimrende i 2 treningskamper nå mot Nardo og Trøndelyn, 0-4-er. Som har vært i klubben i 3 år, men som ikke har tatt liksom helt steget på A-laget. Så det er mange navn der altså, som jeg tror kommer til å gjøre seg bemerket. Og så har de spilt i lag mye på gutte 19, og var veldig gode i 0-3-div og NM i gutte 19 i fjor vår, så de kjenner hverandre godt. Og er veldig trygge sammen, så jeg tror vi kommer til å se noen effekter av det. Altså. Spennende gutter, artig Stig, at det kommer opp nye spillere som kan være med å prege 3-divisjon. Ja, vi er jo helt avhengig av det. Sånn som ting skjer ut i Trønders fotball nå, så er vi nødt til å bli enda dyktigere på å utvikle og ta vare på egne lokale talenter i alle bydelsklubber. Og det å tillegg nå på en måte slippe til mye unge gutter, håper jeg også et inspirasjon til en del andre klubber. Vi snakket jo med en Perry sist i Strindheim, som også har et veldig ungt lag. Så det er jo den veien klubbene er nødt til å gå når de litt eldre etablerte ikke er tilgjengelige eller finnes i klubber høyere oppe i hierarkiet, så er det en naturlig konsekvens av klubbdriften at du er nødt til å bli enda råere og enda bedre på det å ta vare på og utvikle dine egne felder. Ok, jeg svarte litt her, men ja, men jeg tror det er veldig viktig, Stig, for vi har jo ikke, altså hvilke valg har vi nå når vi, altså du kan jo, det er jo kjente tredjevisjonsnavn med Robin Hermanstad, Andreas Fossli, Erling Kleppo Vangen og Gløsen da, når alle dem, altså når Blink vil ha dem til andre divisjoner nå. Nå skal jeg ikke sette Blink i noe dårlig lys, Kevin, men det er klart at den situasjonen de satt seg selv i fjor har gjort at de måtte hente mye spillere. De hentet vel 4 fra Nardo. Mm. Det er klart, da er det ikke så veldig mye alternativ for oss å gjøre. Altså det får vi ikke stoppet. Sånn at da må vi jo, du finner jo ikke om det er spillerne så enkelt, sånne type spillere, så da må vi jo utvikle våre egne. Det blir ikke attraktivt å komme som den eneste rutinerte heller til oss nå, før vi på en måte har fått satt et lag. Så det der er litt sånn, det er ikke så veldig mange veier der, altså, men jeg er jo veldig glad for at vi har så mange unge gutter som er tilnærmet klar for nivået når vi er i den situasjonen. Ja. Nei, det er klart at det poenget du peker på der er jo et velkjent fenomen i Trønders fotball, og hvor er det i flere år. Og, der det kanskje tidligere var mer stas, kulere og på en måte trapp ned i barndomsklubben, så fikk vi så mange eksempler lenger av spillere som har vært ute og høstet erfaring og som kommer tilbake og tar en rolle. Derfor så blir det her med å ta vare på egne talenter ekstra viktig, og det er jo ikke minst ikke bare ta vare på dem, men gi dem tillit over tid, og kanskje da også ha et ambisjonsnivå og en sikkerhet og en trygghet og en identitet som er knyttet til de faktiske forholdene. Da. Og på en måte ikke gå rundt og bygge luftslott, for at det tror jeg det er mange klubber og i Trøndelag som har gjort uten å nevne noen. Så er det mange som på en måte har gått rundt og hevdet at de skal rykke opp, og de er bedre enn de som er høyere opp i divisjonssystemet og alt det der. Klubbene tror jeg på sikt er tjent med å kjenne plassen sin i hierarkiet og jobbe deretter og bare bli steingod på talentutvikling, det er veien å gå. Men det er jo et veldig plusstegn til klubben at dere har såpass god ettervekst. Og det viser jo at dere har satset riktig over tid, at man får opp flere ut.
det jo ikke første kullet dere får opp med talentfulle spillere. Du nevner jo fire her som på en måte har gått steget videre, og ganske mange som, også Fredrik Sjøvold i Bodø, det ganske mange som har kommet fra det tidligere opplegget nå de siste årene. Så det jo en sånn kudos til klubben om at man klarer å stå i det da, og utvikle egne spillere. Absolutt. Det er våres rolle i denne næringskjeden, som sett. Og så er det jo ikke alle de her som er tidligere, de var ikke tidligere spillere, alle de her når de var 12, 13, 14, men det valget som har vært tatt her i klubben for en 3-4 år siden, etterkant av at tidligere kom tilbake hit da, fra å ha vært ut som tidligere Melhus og tidligere byen, så har det jo vært å lage et attraktivt gutte 19-miljø da, som gjør med ambisjøse både trenere og spillere, Som blir attraktivt, som gjør at de gode tillegguttene også vil ha et attraktivt konkurransedyktig treningsmiljø, uavhengig om de er i Asland eller ikke. Så den har vi jo vært veldig fruktet av nå. Da. Altså, det har jo, som jeg sier, jeg tror det er 20 av spillerne som er i Asland nå, som var i den U21-rekrut gutte 19-stallen i fjor på samme tid. Og det er klart, hadde vi ikke hatt den gutte 19-gruppa i fjor, da, så hadde det vært veldig, veldig vanskelig å vise hvor vi har stått enda. Men det er jo ikke bare det som er spennende i tillegg. Dere har jo vært på eventyrlig reise på damesiden med to seriemesterskap på rad og røykte i kvalik. Men sånn som andre divisjoner er bygd opp på damesiden, og Torkel, så går dere et krevende år i møte på den veien nå, men landsomfattende andre divisjon. Ja, vi hadde årlig møte i klubben her i går, så jeg måtte forsikre medlemmene om at det jobbes godt rundt økonomi på damelaget, da, for det gjør det heldigvis. Men det er klart at Viking, Avaldsnes, Bryne, Sogndal, Amazon, Grimstad, Arendal, Vålerenga, Frigg, det er jo motstandere som du ser jo at det ikke er gratis å reise dit. Så ja, absolutt utfordrende, men det blir jo spennende da. Men hvordan har den jobben vært for klubben? For det er jo ikke så mange år siden at det på en måte var et jente 16-lag. Ja, kanskje. Enten gikk lyset til styrelederen nå, eller så? Nei, det ringt. det var en fotballtelefon. Men ja, nei, altså, som jeg sier, så har kvinnelaget hatt veldig bra apparat rundt seg i flere år på hele reisen her med sponsorer som har vært med dem hele veien, som har tilknytning til spillerne, som fortsatt er med, og så de har jobbet utrolig godt der. Vi har jo ikke noen sånn voldsomt stor organisasjon i klubben, så vi er avhengig av at det er god drive rundt sånne lag, da. Ellers hadde vi ikke kunnet vært på det nivået her. Det er jo et rekordstort kostnadsbudsjett i klubb, i hvert fall i nyere tid, så men det jobbes utrolig godt rundt det laget, og spillerne selv bidrar masse dugnadsarbeid. Det er grasrotfotball på toppnivåer her, altså. Så vi har god kontroll, men det må følges opp, for klubben sitter jo med en risiko når man er på det nivået her kostnadsmessig. Men det går veldig bra, og vi er rolig på det. Så nå er det bare å gønne på å levere sportslig, og det tror jeg også kommer til å bli bra. Ja, jeg skal jo nå fra i morgen av inn i en klubb selv som kanskje har gått litt for fort for. Altså, det sportslige har på en måte tatt av, og så har man på en måte prøvd å bygge etter klubben, men det har man kanskje da ikke klart. Hvordan må Tiller som klubb utvikle seg hvis man skal ha et stabilt topplag på damesiden? Nei, det er en diskusjon som det er ikke noe enkelt svar på det. Man må jo prøve å bygge sten på sten, men det er klart det er utfordring når alt er på frivillig basis, og det er jo litt sårbart sånn sett, så vi må prøve å bygge organisasjon og bygge en kultur for å bidra og få med som sier, næringslivet rundt her, det er ikke enkleste deler i dagens idrettsvirkelighet, så vi må jo bygge, men det er klart det er ikke noe fasitsvar på det, og det vil jo være. Man må i hvert fall være tydelig før man går inn i en sesong her om man er klar for å gjøre det, altså økonomisk. Og så er det klart at som klubb, og vi har gode prater med Geir Arne blant annet, at det fotballforbundet også må ta sin, altså det må støttes opp. Det er gått fra 8 til 2 avdelinger
og i andre divisjoner som gjør at det en god del klubber som får vanvittige reisekostnader. Og det klart at dette utjevningsmidlene og støtten man får fra forbundet jo et piss i havet i forhold til totalkostnadene. Så ja, det blir en spennende sesong. Tidligere jo en av de breddeklubbene, så har du noen klubber som heter Bjørnevatten og Porsanger og diverse som har samme kostnadsnivå. Så det blir en spennende, jeg litt spent på hvor her andre divisjonen går an, men NFF må på ball, så skal vi gjøre vårt aller, aller beste for å henge på. Merker jeg ut at den Torkel kommer litt lenger nord enn oss, for vi ville ha sagt en dråpe i havet, men nordafor i havet faktisk forskjellen. Men det er jo en imponerende jobb som er gjort på damesiden, og en struktur de får nå på herresiden. Og så en litt sånn charmerende klubb tidligere, Stig, for oss som ser det, som prøver å følge ganske tett. Da. Ja, på alle mulige måter. Altså, det har jo vært jentesatsing i mange år på Tiller, og det er det de høster fruktene av på sport nå. Og så tror jeg jo Tiller skal være glad for da, at de, sånn som det ser ut nå, ikke har et lag som driver å jage opprykk til en nasjonal andredivisjon på herresiden, med det kostnadsspillet som det også innebærer. Så, og det er klart, du nevner jo, Kevin, det er jo ofte det som er tendensen i klubbene i Trøndelag, at sport på en måte galopperer litt forbi klubbdrift og det på en måte, fundamentet som klubbene har lagt til grunn. Og det gjør jo at de økonomiske problemene fort kommer. Så jeg håper jo nå at Tiller, også som en Torkel legger det frem her, at de har god kontroll på det her med økonomi, også knyttet rundt damelaget. Og så er det jo litt interessant å spørre deg, Torkel, jeg er jo trener selv i tillegg, men hadde ikke anledning til å være på møte i går, så jeg vet ikke hva som ble sagt der, men er det adskilt økonomi for seniorlagene, eller er det på en måte en samlet pott som fordeles i begge leirene? Jeg har jo snakket litt om det i går faktisk, for det er ganske viktige elementer i klubbdriften, og veldig, veldig lite kunnskap om rundt om i klubbene, også utenfor dem som sitter og styrer det, tror jeg. Mm. Så det er jo en... Altså, klubben er jo en, det er ikke noe adskilt sånn sett, det er jo også tidligere fotball eller tidligere idrettslag, vi er en klubb, så det er ikke noe toppfotball og sånn, men det er adskilt i forhold til at alle lag, til og med ditt lag vi inntil 2016 har, egne lagstrengskaper utenfor driftstrengskapet da. Så de har en egen, så du kan si at vi dekker jo noe fra drift til seniorlagene, det gjør vi jo til rekrutlagene og sånn også, men og da er det jo, damelaget betaler jo treningsavgift, spillerne, og det dekker jo noe, og så er jo det, følger jo en del pakke på hva klubb dekker av det da, så at, det er viktige diskusjoner, og det er jo veldig ofte en myte, blir jo fort en myte i det her breddeklubbene, at dugnadsinnsats og at barnefotball og så videre finansierer seniorlagene, så det er utrolig viktig å diskutere litt, det går viktig med åpenhet der på hvordan de her seniorlagene finansieres, det tror jeg er utrolig viktig. Og så kan man se det en del verdier, inntekter og skjulte verdier som man ikke nødvendigvis kan måle i penger. Men det, jeg tror det er utrolig viktig at det er åpenhet på hvordan det løses. Så du kan si at alle reisekostnadene til damelaget, de dekkes fra damelaget sitt eget regnskap på en måte. Sin egen inntektsflytt. Men alt er jo klubb på en måte. Alt er jo klubb, men det er... Det er adskilt, det er greia. Og så er det klart at hvis det krasjer, så er det jo klubben som setter igjen med regninger, sånn, og så drifter som setter igjen med regninger og risiko. Men det er, så du kan si at det er både og, da. Men det er jo, ja. Ja. Men hvordan, jeg tenker, vi var jo med Trønderfotball og Trøndersport og laget et lag i Trøndelag om tidligere, og nytt klubbhus, men det er jo alltid, altså, det utvikler seg flere unger, man satser spillet høyere. Hvordan klarer man i tillegg til å håndtere det daglige som skjer i klubben? Det må tenke litt langsiktig, og hvordan utvikler man, hvordan får man flere spillflater og den biten der? Du sier jo selv at det er mye frivillighet. Er det mulig å få til begge deler? Jævla godt spørsmål, Kevin. Ja, altså... Det er ikke noe tvil om at i hverdagen så er det litt utfordrende å klare å jobbe med de litt lengre linjene. Og det er det ikke noe tvil om. Det er bra. Jeg synes ikke at frivilligheten er dårlig tidligere, men veldig mye av frivilligheten er jo rundt lagene. Så det er klart at det å ta de her
rollene i klubb som også er ekstremt viktig for å, det er litt tyngre å få med folk på. Så, vi prøver, vi har bra kontinuitet i styret, vi har kontinuitet i en del administrativ sportslige roller, sånt, men det er klart det er ikke kjempeenkelt å få jobbe så mye man ønsker med de lange linjene. Så jeg synes på en måte årene og månedene går veldig fort i forhold til hva man egentlig ønsker å få i gang av prosesser som handler mer om trenerutvikling, trenerveiledning, barnefotball, ungdomsfotball og så videre. Men det er nok veldig gjenkjennbart til de fleste klubbene, vil jeg tro. Også vet ikke jeg om ambisjonsnivået og krav og forventninger fra krets og så videre, om det er bærekraftig uten at man begynner å vurdere å ha noen som kan dedikere seg 100% til det. Det er en annen diskusjon. Jeg synes jo det du innleder spørsmålet ditt med, Kevin, er ganske, ganske spennende med Tiller, fordi at Tiller er jo også en av de hurtigst voksende bydelene i klubben i byen, og det popper jo opp leiligheter og hus rundt omkring her hele veien, og det kommer ikke bare hus, men det er til og med familieboliger, som da tilsier at det vil være også en del unger i det her husene, og det er jo en klubb som er i voldsom vekst. Hvis du ser på medlemstallene til Tiller, så stiger jo dem, og det er jo godt gjort det også, med tanke på det vi har vært igjennom med korona de siste årene og sånne ting. Og det her med spillflata, og det her er på en måte ikke noe til en Torkel og Tiller, men her må jo Trondheim kommune på banen og hjelpe oss med noen spillflata på denne siden av byen vår. For at vi har en elvebane på Tobb Arena, vi har en nesten nierflate på KVT-hallen, og så har vi 2-3 ballbinger stående rundt omkring som ingen på en måte har eierskap til, men som står på offentlig grunn. That's it av spillflata ut. Nå er vi heldige, synes jeg, i forhold til det vi har av fasiliteter i vintersesongen, med at vi har faktisk 3 fullverdige håndballbaner som vi kan trene fotball på, med KVT-hallen, Tiller Arena og Rosenhallen. Men det deler vi med håndball, så det er klart at det er utfordringer i Tiller, på en litt annen måte, tror jeg, enn det er ganske mange andre bydelsklubber, for vi er fryktelig mange på veldig lite areale. Og nå sier jeg vi, for at jeg også er en del av den politikken. Jeg liker det. Jeg ser han daglig lederen i Sverigeskolen, han sitter og gir seg årene har igjen. Jeg snakker om vi der også. Jo, men det er jo et kjent problem oppå den siden. Spennende bare å diskutere det med deg, Torkil, hva som utfordringen som står fremfor. Men det er jo blir utrolig spennende å følge et nytt kull med Tiller på herresiden. Det blir utrolig spennende å følge Tiller sitt damelag i en landsoppfattende andre divisjon. Det er en stig som skal sikre. Altså, jeg er jo trener på Jente 2014, og så er en Asker Snekkvik på Jente 2015, og en Kammen på Jente 2016, og med litt, så det, vi har ettervekst med å sikres, Stig. Ja, men Gakken er jo iskald og rolig nå, for han vet jo at alle styrkene er på damesiden, så det er jo bare watch out herresiden i tillegg nå, for det kommer til å ligge brakk om noen år når styrelederen kommer opp selv med laget sitt. Det er spennende å se. Andre ting som... Vi nevnte jo det her at Øyvind Alseth gikk til Melhus, litt overraskende. Møtte Øyvind på kamp her i helga, Ranheim mot Levanger. Så jeg var jo litt sånn spurten, ja, er det nedtrapping, hva er det som foregår? Og liksom, det var en ærlig Øyvind Alseth som sa bare at tida strekker til da, for den satsningen som faktisk gjøres i tredje divisjon, og hvor mange treninger og hvor mange økte det er. Så jeg tenkte jo, har du kjøpt deg hus på Melhus eller nei, de bodde i byen enda da, men det var på en måte for å få det til å gå rundt, og Øyvind er vel en litt type som skal han gjøre det, så vil han gjøre det ordentlig, men jeg er jo enda litt overrasket over den, så sa du at de har fått inn Brede Frøysa, så selv Stringheim da, i dag mot Blink, startet som en million Stringheim og kjørte over Blink i 10 minutter. Ledet 1-0, og så ble det vel 5-1 til slutt til Blink, da. Mye tidligere mål, da. Jeg tror Fossli hadde 2 og Hermannstad 1, i hvert fall, i førpause der. 2 pluss 2, så jeg. Så det var jo 4 av 5 mål, da.
Ja, så det kan jo stemme det, og Stringheim var så veldig vass ut i starten, men gikk vel litt om for energi. Men spennende det som skjer. En ting til vi må diskutere litt grann. Steinkjær, jeg prøvde å få Karl Morten Ek, sportsjef i Steinkjær. Det ble litt kort varsel når vi egentlig, først jeg må innrømme det at vi prøvde å få tak i en Robert Hunstad i Malvik for å høre litt hvordan det var på kvinnesiden i 3. divisjon. Veldig glad for at Torkil hadde muligheten til å være med da, men Karl Morten, nå snakket jeg litt med om situasjonen i Steinkjær. Du som er trener Stig og en styreleder i en 3. divisjonsklubb her, har de hentet en svensk trener, og så blir en enig med klubben om at den skal reise hjem til sommeren, og så skjer det noe i stedet da, at han har fått en mulighet på en jobb og reise hjem. Nå var det kjente og kjære fotballene som skal ta over, men hvor utfordrende tror du det her for en klubb, dere? Nei, igjen så tror kanskje at det ser mer dramatisk ut på utsida, for det er jo en stund siden han Nylund sa at det har vært klart en stund at han skulle bare være med frem til sommeren. Mm. Og da tror jeg jo allerede du har åpnet opp for at prosesser skjer fortere, så jeg tror kanskje ikke at dette her er så dramatisk. Altså. Og det var jo en koalisjon av navn der som skal ta over. Det er mulig at det er litt sånn i caretaker og frem til det. Og tyder kanskje på at det ikke finnes noen sånne helt enkeltrenere som er klokkeklar nå, men jeg tror ikke at det der er så dramatisk på innsida, altså. Kanskje er det like greit også hvis han treneren egentlig allerede hadde sett sitt blikk på sommeren og hjem til Sverige, så tror jeg kanskje at det der er det beste, altså. Det var jo Hoset og Jørn Holmen, gamle storskåreren, for det var jo noen herlige fotballnavn, Stig. Litt sånn tøff høst for Steinkjær etter en god vår, og så kommer de inn i en vinter med, det høres jo litt utfordrende ut, Lell, da, med litt begrenset tilgang til spillere og sånn. Ja, og så er jo Steinkjær, vi kunne ha tatt med dem i andre potten i stedet når vi snakket om Trondheimsklubben nå, for jeg føler dem er litt i samme bås, da. De på en måte, er jo der at de beste spillerene dem er, blir jo hentet til Levanger, ikke sant, for Akan er ikke så stort. Nå er det noe dobbelt i den plassen, tror jeg. Men det får bare gå. Så jeg tenker at for Steinkjær sin del, så blir det jo utrolig viktig å ta vare på den stammen som de hadde i 2022 og bygge videre på den inn i 2023. Og så er det som du sier, da, det er kanskje ikke tilfellig heller at det er litt sånn gamle, kjente, kjære navn som kommer inn og tar en rolle nå, og så kan jo hende at den jobben de gjør er såpass god at de får fortsette ut året også, sånn at Steinkjær kjøper seg enda mer tid. Og når det er sagt, da, så vil jeg tilføye at Steinkjær er jo kanskje en av de mest attraktive trenerjobbene i Trøndelag, med tanke på at de har den tilknytningen de har til campus, og det vil være sannsynligvis en stor prosentstilling da, som hovedtrener for Steinkjær, med kanskje en liten rolle på toppidrett fotball på campus. Så det er jo en mulighet for en del trenere, og vil jeg tro da, som kanskje har litt ambisjoner, og som har lyst til å prøve å sette sitt preg på noe og som skjer for seg, og kanskje ha et prosjekt over tid, så kan jo Steinkjær være en kjempemulighet. Så det, jeg tenker jo at det kan bli en god ting for Steinkjær. Ja, det tror jeg også. Jeg er litt spent på hvordan gjør stammen, for stammen i fjor da var jo, det var en del svensker der også. De forsterket jo blant annet med et par svensker til høstsesongen også, eller rett før sommeren. Så jeg er litt usikker på hvor mye dere henger sammen med trenere og så videre. Og Saksø, hva har jeg vel hørt, det skal til Gjøvik-Lyn. Det er ikke bekreftet kanskje, men jeg er litt spent på hvordan det ser ut til Steinkjær. Det er jo kjempeviktig for Trønders fotball at Steinkjær, Verdalen, de lagene der kommer opp. Så vi får håp da, at de gjennom litt lokal legendeblod med Holmen og gjengen kan skape et miljø igjen på Steinkjær. Forutsetningene ligger der. Eget næringsliv, som du sier, Stig, en toppidrett. Ivar Selnes har jo gått inn tett på jentesiden. Der har de jo fått opp en bra generasjon, så vi krysser fingrene for at de finner en god løsning. Karl Morten Ek lovte meg at han skulle stille opp. Han sa litt sånn som du, Torkil, at det er jo på dugnad det her, så vi må finne tida mellom andre ting hvis vi skal stille opp på noe. Men det,
Det skal vi prøve oss på tidligere storspiller, da Trønder storspiller Karl Morten Ek I Steinkjær. Men det tror jeg var det vi, hvis det ikke var noe som vi helt har glemt. Vi har fått hørt litt I, fra Torkil, status I tidligere, både på herre- og damesiden. Vi må selvfølgelig ha en liten rapport fra livet på Sverresborg, Stig. Du har jo hentet en gammel storskåre, og som har vært en omdiskutert spiss, men som det lukter mål av. Ja, det gjør det. Og Gud bedre meg for et fyrverke på trening. Og jeg skjønner ikke egentlig at en spiller som har vært med på så mye opplevd, så mye innen fotball, I toppfotballen, kommer til fjerde divisjon I Sverresborg, og det altså full pupp. Det jo... Jeg faen meg livredd for at jeg har spillere nok til treningskampene her, for det full gass også, og en banke inn mål. Så nei, vi utrolig glad for å få den Ørjan, og vi har jo vært ganske tydelige både til Ørjan og omgjørelsene, på at det her gjør vi jo fordi at Ørjan trenger jo en plass å mestre, og når fotballen på en måte hans mestringsarena, så vil vi være en aktør som kan legge til rette for at han kan få oppleve mestring. Han har gjort dumme ting som han klar over selv, men her det har jeg klokketro på, og foreløpig så en solskinnshistorie, og så har vi startet å spille gjeldende kampene igjen. Ja. Ja, det fantastisk artig å høre. Artig å høre at fotballen kan være en sånn arena på seniornivå. Det handler jo om å hindre utenforskap I barne- og ungdomsfotballen, men at man kan ha den, jeg tror det kan ha en utrolig effekt på seniornivå, altså. Senioralder. Enig. Herlig. Det får bli mantraet. Vi avslutter ukas mellomrom. Tusen takk for at du tok deg tida, Torkivald Olsen. Masse lykke til med sesongen, både på herre- og damesiden. Ny update fra Sverresborg og Hafstein neste uke, Stig. Trønderfotball, vi tar pulsen på trøndersk fotball.